Speiding er gøy, og speideren skal være et godt sted å være for alle. Alle som har en lederfunksjon, inkludert patruljeførere, har et spesielt ansvar for å bidra til et trygt og inkluderende miljø. Speiderlederen skal være en trygg voksen. Det betyr å se alle speiderne, og være der om de trenger noen å prate med. Lederen trenger ikke å svare på alt, eller løse alt selv. Norges speiderforbund har råd og retningslinjer man kan bruke. Speidere og ledere skal være gode forbilder for hverandre, vise respekt og omtanke, og tørre å være seg selv. Lederne bidrar til dette gjennom aktiviteter som styrker samholdet og fellesskapet, og som utvikler den enkelte speideren. Vi skal være inkluderende og åpne for alle, uansett etnisitet, religion, funksjonsevne, økonomisk bakgrunn, kjønnsidentitet, legning eller andre forskjeller. Alle skal bli akseptert for den de er. Speideren er en rusfri arena. Det betyr at man ikke drikker alkohol, røyker eller bruker andre rusmidler i speidersammenheng, heller ikke når det bare er voksne til stede. Dette er noen enkle grep vi kan ta for å skape en trygg og inkluderende arena for barn og ungdom. Din innsats teller!